Le temps mobile. Sunset. Oh Marie, hey. Oh Marie, hey. Oh Marie, hey. Hey. Dieser Mama. Oh, dann kommt es gut. Let's go!
Sagene, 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 Damn. Rosten! Rosten! Parktexten, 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 Parktexten. Kom med skuddet. Lø! Lø! Stine, hu! Og Stine, hei! Og Stine, hu! Hei! Men Jørgen! Spring an! Ja da! Ok, hu! Ok, hei! Ok, hu! Ha! Driv fra Jørgen! Driv fra Jørgen! Gjør oss, Merlin! Tule. De klikker helt. Stine. Å, nå kan vi skutte! Yes!
Åh, Merlin Klikke! Utlegg der bak! Hæ? Utlegget! Jeg likte det! Øvelig for kamera. Zimmermann! Smack! Ja. Smack, du. Bonjour!
Jarlastein, de er redde! De er redde! De er redde! Dritbra, Stein! Mari, jeg slår til det. Nei. Njål, han har han. Flytt han til høyre, flytt han til høyre, flytt han til høyre, bra! Oh. Ja. Bra Merlin, bra Merlin! Hallo! Hei!
Dommerne ser jo ingenting. Ja. Wrong call. Jeg ser ikke så langt. Hvor lenge har du spilt som sikker? Nei, ikke mer. Halisa, Halisa! Vi har han! Oi, oi, oi! Det er bra for! Petter! Nei. Skal vi nå si at det var... Nei, de gjorde det før, så da hadde han fordel, så det bare tok en skudd, en kraftig skudd. Hva, hva skjedde? Ja, hvis de nå hadde sagt så. Oi, ja, kanskje det var noe goal, så da han bare kastet ekspann. Ja, ja, det er det som... Oh, swearing. Funny. Det er aldri. God tid, god tid! Bra, Lisa! Oh, fuck us. Merlin! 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 Kom igjen, Lisa! Kjør på! Alt du har! Jesus Christ, det var langt. Takle, takle!
Kom igjen! Hjelp Mette! Hjelp Mette! Bra Mette! Dreip bra Mette! Dreip bra! Så vi møter vinneren av Bjørtelag. Pass Stein, pass! Ja Stein! Mette her! Hjem! Hjem! Bra forsøk! Kom igjen, Sten! Kjør på! Kom igjen, Martin! Kom igjen, Martin! Den tar du lett! Kom igjen, Martin! Kom igjen, Mette. Du har to klubber, du har to klubber. Ja! Ja! Alene, Martin. Du har god tid, Martin. God tid. Gi Mette til!
Å nei, shit. Mari får gult igjen, så det er ejection. Ja. Jeg så ikke, jeg så på snappen. Martin, du har god tid, Martin. Ja. Klappene bak deg, Martin. Hæ? Klappene der. Bak deg, bak deg. God tid. God tid, god tid. Nice, Merlin! Ja! Mål fra Kai. Den sagen er kjent. til en Gent-spiller. Ja, det er ikke lyst til det. Ja. Ja. Merlin, du eier de! Kom igjen! Vi kommer Jørgen på som speider. Kom igjen, Jørgen. God tid. Hva er det som skjer? Hvem er det som er det kort da? Bak deg, Jørgen! Ja, Lisa!